Det er ingen som skal tvinge dere til å lage en blogg, men dersom du skal lykkes i å skape verdi for kundene dine gjennom hele kjøpsreisen, så er en bedriftsblogg et flott sted å kunne svare på de spørsmålene som kundene dine har gjennom de ulike stegene. I tillegg så vil en bedriftsblogg fungere som en innholdsdatabase som vil styrke den organiske synligheten til nettsiden din. Det kan selvfølgelig være mange grunner til at man sliter med å generere leads, men noe av det vanligste vi ser er at man ikke har nok relevante konverteringspunkter på nettsiden sin. Det er ikke sikkert alle som kommer til nettsiden deres vet hvem dere er eller hva dere tilbyr, så prøv å skape innhold og konverteringspunkter som svarer på spørsmål litt tidligere i kjøpsreisen. Det kjedelige svaret er at det vil nok variere, og det finnes ikke noe fasit, men det ligger jo til bunn at inbound er en langsiktig strategi, og resultatene kommer jo deretter. Selvfølgelig så har det også noe å si hva vi skal hjelpe deg med, og det er mulig å skape quick wins selv om man jobber etter inbound. Har dere mange leads i databasen deres som bare trenger en siste dytt, eller har dere uforløst potensiale i innhold som kan generere masse leads? Her vil det variere hvor man begynner og hva man tar tak i, men det viktigste er at man holder på over tid. Det viktigste er faktisk ikke om det er B2B eller B2C dere jobber innenfor. Det vi ofte ser på er om kjøpsreisen deres er lang nok eller kompleks nok til at man har muligheten til å påvirke og hjelpe potensielle kunder på veien. Så dersom det er potensiale for å skape innhold som kan hjelpe dine kunder mot en beslutning, så vil vi svare at inbound marketing passer for deg. Paid search, eller betalt annonsering, kan fungere, og det kan absolutt fungere godt som en komponent til inbound-strategien din. Det er selvfølgelig viktig å være bevisst på hva du ønsker å oppnå med betalt annonsering. Det kan brukes til å skape synlighet, generere leads og andre konverteringer som salg. Og det kan også brukes til å ta en plass i søkemotorene mens du jobber med å bygge opp din organiske rangering.